I departementets høringsnotat så er det også gitt noen føringer for nemndbehandlingen. Det står følgende. At en kvinne er gravid med tvillinger og vil få omsorg for to barn, vil ikke i seg selv føre til at vilkårene i bokstav B er oppfylt. Det vil ikke være tilstrekkelig å vise til at omsorgsbyrden er større ved tvillinger enn ved ett barn. Sånn jeg og mange leser det her, så betyr det at hvis en kvinne synes omsorgsbyrden ved tvillinger blir for stor, så er ikke det tilstrekkelig for å innvilge fosterreduksjon. Etter at statsministeren og helseministeren gjentatte gang har forsikret Stortinget om at kvinners selvbestemmelse ikke skulle svekkes ved en endring i abortloven, så gjør man akkurat det motsatte. Og mitt spørsmål til statsråden blir da, vil regjeringen med dette forslaget lovfeste et prinsipp om at klarer du ett, så klarer du to? Statsråd Bent Høie. President, svaret på det er nei, og jeg regner med at når representanten bruker det utsagn, så refererer det til et utsagn som barneministeren også har beklaget. Jeg synes ikke det tjener debatten at den da bruker disse utsagnene etterpå når de er beklaget. Det som ligger i formuleringen er knyttet til at det å være gravid med tvillinger i seg selv ikke gir grunnlag for å få fosterreduksjon.